Ja, vi står her med nok en ny spiller. Jalel, kan du fortelle litt om deg selv? Jalel Elgarbi heter jeg, 27 år, midtbanespiller. Kommer fra Oslo City. Tidligere så har jeg vært i blant annet KFM, Bærum, Moss og Vålerenga. Hvorfor valgte du å komme til Nordstrand? Jeg hadde en god dialog med Thomas og Per Inge. Det virker som om klubben har et spennende prosjekt på gang. Så det var egentlig hovedgrunnen for at jeg valgte Nordstrand. Hva ambisjonene dine som både spiller og for laget neste sesong? Som spiller så det på en måte å bidra med det jeg kan for å sørge for at laget når de satte målsetningene, som å komme lengst mulig i cupen og kjempe i toppen i tredje divisjon.